Og vi skal hjem igjen, innriks til Oslo, og her det en upåklagelig god titel, som jo, dette blir spennende. Her har det blitt brukt noen penger rundt telepatiske samtaler. Ja, det stemmer. Jeg sløseriombudsmannen, altså min Facebook-side har blitt kjent gjennom de kunstprosjektene som jeg omtalte. Og egentlig så jeg mett på det temaet der, men det jo når jeg ser en pressemelding om at Kulturrådet har gitt penger til en ny gruppe med mennesker, så det, jeg klarer ikke å holde meg unna, jeg bare må inn og lese. Mm. Og da, her i vår, så var det en morsom greie da. Det som fint, det at når noen får penger, så kan du se et lite utsnitt av hva de har skrevet. Og jeg hadde veldig lyst til å bare lese hele den der bolken med tekst her. Mm. Der er da kunstner Liv Bugge, som har fått støtte til følgende. Liv Bugges praksis innebærer å utvikle normkritiske verktøy, som hun ønsker å videreutvikle i samarbeid med Anna Eng. I Bugges praksis har hun vært opptatt av hva som synlig, usynlig, hva som blir fortalt og ikke fortalt. Hun har brukt telepatiske samtaler med gjenstander, steder og dyr, som et verktøy til å utfordre og leke med objektenes hegemoni, deres gitte verdi innenfor ulike kunnskapssystem, å bruke egen og andre kropper som et bildeproduserende apparat. Dette er ChatGPT lang vei, det hører vi. Men, ja. Ja, ok, så det var kunstsøknaden. Altså fått 310, det var så god søknad, så fikk 310 000 kroner til dette. Ja. Men jeg tenker at det her var også Golden og Antonsen hadde tatt for seg den her i en episode på radio, som ble veldig bra. Men jeg tenkte at jeg skulle ta, det her jo skattepenger, jeg skal ta det her seriøst. Ja. Jeg skal ta det seriøst og tenke, liksom, hva betyr dette her? Og det ble en tekst jeg var ganske fornøyd med, altså. Mm. Skulle altså ha telepatiske samtaler med dyr. Det kanskje det minst kontroversielle her. Det jo en del som jobber med det, som sånn såkalt dyretolk. Ja. Hvis du har vært borte, for eksempel hunder og katter forsvinner, så kan du leie inn folk som kan koble seg på dyrene og se hvor de befinner seg. Mm-hmm. Sier det kanskje at katten din er... da kan de fortelle hvor katten din er, da, hvis du betaler de penger for det. Ja. Så det jo på en måte kjent med allerede. Det å ha telepatiske samtaler med gjenstander, det er liksom et hakk over da. Det er next level. Du kan koble deg på, jeg skrev da en tekst i Nettavisen om det her. Ja. La oss si at du kan da koble deg på en statue og snakke med den der, sånn, ok, det er next level, det er ganske imponerende. Mm. I kunstprosjektet her kunne man også ha telepatiske samtaler med steder. Steder. Og jeg bare valgte meg et tilfeldig sted, da. Hokksund. Mm. Du kan da ha telepatisk samtale med tettstedet Hokksund. Altså, jeg prøver å sette meg inn i hvordan det foregår, og hvordan diskuterer du med et tettsted, med Bergen eller Trondheim. Jeg er liksom imponert over at det går, da. Ja. Så jeg er veldig spent på hvordan kunstverket vil se ut. Men jeg prøvde å bygge videre på det her, da, og mens man da hadde telepatiske samtaler med for eksempel steder, så kunne man utfordre objektenes hegemoni. Ja, så det innebærer at... I teksten min da, i Hokksunds eksempel, hvem er det som har hegemoni i Hokksund? Mm. Hokksund er jo da delt av Drammens elva, byen er delt i to, så tenkte jeg at det er et naturlig element som har hegemoni der. Ja. Akkurat hvordan man skal liksom, telepatisk utfordre Drammens elvas hegemoni. Litt vanskelig. Så ja, jeg venter veldig spent på det kunstverket her. Ja. Det skulle også avkolonialisere våre kollektive bilder av ikke-levende eksistenser. Der måtte jeg egentlig bare gi tapt. du må faktisk ta nesten sånn en liten tenkepause per ord.
Så det vil jo innebære at de kollektive bildene er kolonialisert for lenge siden, at de skal da avkolonialiseres. Mm. Og dette er da kollektive bilder av ikke-levende eksistenser. Så som har blitt kolonisert. Det kan være døde mennesker da. At kollektive bilder... Ja. Nei, det var veldig komplisert, altså, men det å få inn ordet avkolonialisering, det var jo spesielt i 2022, 2020, tidlig 2023, var jo veldig i vinden. Så det også er nok kanskje et forsøk på å stimulere da, de søknadsleserne. Men altså, det hørtes nesten litt lite ut med 300 000 kroner for disse utfordringene her, spør du meg da. Du kommer litt kort med det. Ja, riktig. Men, og der hører til med der, en tilleggsopplysning. Da. Så det, jeg er helt enig med deg. Jeg er litt overraskende at det var så lite penger. Mm. Men de 310 000, de var... kun for at hun skulle funde en assistent. Oh, ja. Det er ikke til selve kunstprosjektet. Det er til at hun skal få betalt for en assistent som skal hjelpe henne med det prosjektet. Hm. Så hun foreleser ved KIO, og det er mulig at selve prosjektet tas ut av arbeidstida der. Så, Så hun foreleser der også, ja. Ja, ja. Mm. Det er interessant. Så Magnus Vanebø sitter jo da i salen der og kikker interessant opp på dette her. Ja, er han fortsatt... Nei, han er ikke der nå, kanskje. Ja. Nei, han kunne vært det. Det er jo forskjellige linjer der, så han som drev og prøvde å smi noe amuletter og sånn, jeg vet ikke om det var samme linje. Men det der er helt sprøtt, at det der får fly, da. Altså, jeg ville vært... Hvis jeg hadde virkelig trodd på dette prosjektet her, og vet noe, så er dette her vet jeg er noe jeg må få ut. Jeg hadde vært jævlig redd for liksom, latterliggjøringen. Altså bare sånn der, hvordan skal jeg fortelle andre mennesker sånn at det gir mening? Og litt sånn nummer to også, hvorfor ikke bare gjøre det for deg selv? Ja. Og så bare sånn at du har, og så innebygger du liksom noen spesielt interesserte på dette her. Hvorfor, ja, hva er det som hindrer deg å bare gjøre det, realisere det? Jeg skulle gjerne vært sånn flue på veggen når hun drar hjem til hjembygda og møter gamle venninner fra ungdomsskolen. Og, ja. Hva gjør du nå da? Nei, jeg avkolonialiserer felles bilder av ikke-levende eksistenser. No big deal. Nei, ja. Jeg har jo på en måte lekt meg med sånn, hvor morsom støtte kunne jeg klart å skrive. Ja. Etter at jeg leste mye. Jeg hadde ikke klart å skrive noe som er så morsomt som det er, så jeg gidder ikke engang prøve å nå opp til nivå her. Da. Nå går vi jo litt, ikke en felle, men det er noe jeg har kritisert, hvis vi skal kritisere oss selv litt, da, som jeg har gjort også tidligere i våre samtaler, er jo at altså vi går jo igjen da på, skal vi si, budbringeren, aktøren, men det er fortsatt noen som sitter da i den enden her og putter penger i det. For altså, det er jo ikke noe gærent i å tro på sitt eget kunstprosjekt og sin egen idé at det har et eller annet sjuk på gang her som jeg har lyst til å vise, få fram, realisere, og da trenger jeg en sekretær som kan gjøre alle researchen for meg. Men og det er helt greit å ha de ideene og de innsjene, men at det sitter da noen også faktisk... Det er problemet her, litt sånn som også jeg tenker på arkitekturopprør og arkitektur, at det er ikke arkitekten, ideologien, det er hvem er liksom decision-makerne? De slipper fuckings alt for lett unna disse greiene her. Det er sant, det. De kunstnerne, det kan hende at de bare føler de må gjøre det på den måten her for å få penger. At det kan hende at de har... Kan hende at de har andre ideer som de innerst inne føler er bedre, men som de ikke kan få realisert, fordi de vet hva de må skrive for å få tilpasse seg budskapet sitt for å få penger. Så ja, for bare beklage til de kunstnerne det gjelder, og de kanskje blir litt liksom collateral damage her, men ja, inntil videre så tenker jeg at det her er liksom det beste måten å også få oppmerksomhet for selve ordningen. Ja, ikke sant? Så da fikk vi sagt det.